fotografen du for eksempel på 20 centimeter. Hva slags bilde fikk vi da? Så dere det? 60% av skoleelever kjeder seg på skolen, men er det de selv eller læreren som har skylden? Det er jo først og fremst læreren som har ansvaret for timen, da, men altså, det kommer jo an på hva man er interessert i. Man er jo ikke interessert i alt, ikke sant? Ikke alltid like morsomt å lære nynorsk, for eksempel. Nynorsk vet jeg, elevene synes er kjedelig, men ok, så kjeder man seg, så gjør man en jobb med det. Men hva kan du gjøre for å motivere elevene til å like nynorsk? Nei, det er nesten en umulig oppgave, tror jeg, å like nynorsk. Men det dreier seg ikke bare om å motivere elevene. Også lærerne trenger motivasjon for å bli mer inspirerende å høre på. Jeg tror lærerne må oppmuntres i den daglige jobben de gjør. Det er en krevende jobb. Det er store krav som stilles både faglig og menneskelig. Det er mye nytt, og vi føler vel at vi i all for liten grad får være med og få påfyll når det skjer noen nye ting. Vi er så mange, og det er vanskelig å få skolert oss når det skjer nye ting, og det er litt lite motiverende egentlig å aldri få noe nytt påfyll. Hva er det som gjør en time kjedelig? Det er hvis vi bare jobber med samme ting hele tiden, hvis vi sitter og leser hele tiden. Hvis vi finner på noe som er litt kreativt, så kanskje synger litt og hører litt på musikk, så kan det bli gøy. Har du lett for å dagdrømme litt i timene? Ja, det er veldig ofte. Men eller det spørs hvis det er interessante timer, selvfølgelig. Hva er det du drømmer om da? Det vil ikke dere vite. Mellom enkelt og dobbelt, for eksempel...